Da er vi på tur ut av Oslo. Første valgkampturné. En liten pre-valgkamp før sommerferien slår til. I vår helt nye valgkampbuss. Jeg driver jo med... Jeg er blitt videoblogger, sant? Altså. Valgkamp på sommeren betyr også båttur. Nå er det Tønsberg sammen med politiet. Flipp over, og litt journalister. Sommer-Norge er jo utrolig vakkert da. Ja, brygga i Tønsberg er kjent over utenfor landet, det skrenser det. Ja. Kan jeg late så jeg kjører, ja? Ja. Havn, og det er litt roligere. Ja, nå skal vi snart ha dåp her. En ny elektrisk ribb, rett og slett. Som altså kan gå i 50 knopp. Når den er i plan i en time. Det er ny innovasjon og nytt, ikke minst energi- og klimavennlige måter å drive sjøfart og sportsaktiviteter på. Da har jeg døpt Envoy 1. Den første elektriske ribben som er utviklet. Og nå har vi en liten tur, men vi er inne i havnebassenget, så vi kan ikke kjøre så altfor fort. Utrolig stille. Det er noe helt annet enn å kjøre en ribb som bråker ellers. Det vanlige når en sånn båt starter opp er jo at du hører vrum. Nesten så du må lage lyden selv. Der kom det noen som hjalp til med en annen. Da er vi altså ferdig med første aktivitet i Arendalsuken. Og når du går rundt i Arendals gater, så møter du helt forskjellige folk. For eksempel utenriksministeren. Hva gjør du her, Ine? Ja, akkurat det samme som deg. Og nå er det altså videre gjennom Arendals gater for å holde pressekonferanse. I denne, jeg er begynt som videoblogger bare, sånn at dere er klar over det. Så det er dette da. Veldig viktig. Dette er altså den største intellektuelle eliten i Norge, norsk presse. Vi møter på statsråder alle mulige steder. Hvem som styrer landet, det er sikkert noen som lurer på. Her var det jo veldig stille før i dag, men nå er det politiske toget i gang. Med organisasjoner, høyrefolk. Dette må jeg bare si at... Jeg synes at dere har veldig avansert utstyr. Jeg er på litt sånn mindre utstyr. Nå er du på min videoblogg. Hei, hei. Hyggelig hils på deg. Er det gøy jobb? Ja, det trives veldig godt i TV-bra. Mm. Og disse kan vi gå inn på TV på en nettside og se på. Hva heter nettsiden? Nettsiden heter tvbra.no. Og så er det Høyres time. Alle partiene får en liten stund å reklamere for sine saker. Og bra oppmøte. Fint vær. Da har vi vært på
omsorgssenter i Finnsnes. Vi har tatt et appell. Hei, hei! Senja og Sommerøy. Altså, bare si det at vi... Veldig avansert kamera. Vi er altså da mellom Senja og Tromsø på, hva er det du kaller det? Yttersida, ja. Og nettopp midt i Ballangen. Ballangen, ikke Ballangen. Ballangen er lenger til. Det er helt riktig. Det er jo altså utrolig vakkert. Og her har vi akkurat annonsert at vi skal begynne til helårsferge. Det er i alle fall behov for mer plass på fergen her, tror jeg. It's election campaigning! Da har vi forlatt Senja, ankom på fergeleie på Sommerøya, som jo altså er ytterst i Tromsø kommune. Tromsø er jo en ganske svær kommune. Og nå skal vi kjøre inn til Tromsø for å møte velgere og høre folk. Tiltakene som dere skal gjøre for å sikre at dette blir en næringsvennlig politikk når dere har vunnet valget? Ja, helt klart. Jeg driver videoblogger. Jeg tenkte at jeg kunne bli influencer når jeg blir stor. Ja, hvis det ikke er for... Man skal ha noe å falle tilbake på. Ja, man skal ha noe å falle tilbake på. Avsluttet med lite hyggelig grilllag i hagen til ordførerkandidaten vår. Det vi først og fremst skal gjøre er å snakke om vår politikk, våre løsninger, hvorfor vi har de riktige løsningene for Nord-Norge. Og nå er det på tide å reise hjem. Hei Jonas, du er på Erna Kem. Det er sånn som vi legger opp på Instagram og sånt. Ja. Gap opp. Da er vi på parken, altså festivalen i Bodø. Nå skal jeg snart åpne, og gleder meg til å høre musikken. Hei. Takk. Hyggelig. Ja. Vi er backstage. Det ser omtrent sånn ut. Hei! Tusen takk for introduksjonen. Jeg beklager, men det er jo sånn at vi alle er blitt influensere. Og jeg er altså da nå nødt til å drive med videoblogging selv. Vi må ha et sånt kamera. Nå er dere på Erna Cam, bare sånn at dere er klar over det. Nå har vi litt sånn filming av... konkurransefilming, ja. Så du er den lokale kjendisen her, Lars. Hvorfor er kandidat, ja? Ja, det er bra. Da var vi på fergeleie på Fiskebøl. Det er fergen som da går fra Lofoten til... Vesterålen. Og da skal vi videre både til Stokmarknes, Sortland og etter hvert møte Arctic Grace. Tilbake
Flatland til Myre og helt opp på fjellet bak her til slutt. Så det blir en tøff runde i dag også. Ja, den malte jeg for 2-4 år siden. Holder malingen? Holder malingen? Jeg gjorde en god nok jobb sist gang. Ja, det ser jeg litt slett, men det betyr bare at den er brukt. Den er litt sitt, det er mange som sitter på den. Jeg burde vel egentlig hatt et malingsstrøk her i dag også, da. Sant? Siv, du er på Erna Cam. Fantastisk søndagsvær, da. Midt i valgkappen. Deilig! Ok, vi har altså feiret 135-årsdagen til Høyre i dag, og nå skal vi ha arbeidsutvalgsmøte. Dette er altså de som tror at vi skal vinne valget. Må se litt mer entusiastisk ut da, gutter! Jeg må bare videofilme dere litt. Kanskje få med dere også. Du er på film, Erik. Hyggelig at du kommer inn. Takk! Da har vi også gjort at vi skal kjøpe 6 nye F-16. Ikke akkurat det vi har kjøpt da. Nei. Apropos kjøpe nye fly. Og vært på Newton-rom. Det vil si egentlig ganske stort Flight Academy som man har i Bodø. Som også er mor, eller hovedorganisasjon for veldig mange av de andre Newton-rommene. Det har vært utrolig spennende å se. Jeg har til og med landet da litt på Flesland og forsøkt meg. Jeg klarer ikke helt å bremse fort nok opp da, så jeg hamlet litt ute i midtstripen eller i gresset. Men, vi brant deg opp i hvert fall. Så der, men dere har nå fløyet fra Bodø? Ja, og nå er vi på Sandstrømmen. Ja. Er det litt vind i dag, siden det humper litt her? Ja. Dette er altså strikk og politikk. Det er muligheten til å strikke litt og snakke om politikk samtidig. Nå blir det litt strikking i valgkampen også. Det hadde jeg egentlig ikke trodd, men gøy er det jo. Kos. Emil strikker! Det synes jeg var litt... Altså, dette var til etterfølgelse for veldig mange andre. Nå er vi på vei til egentlig siste stasjon på en lang flyreise og en lang tur. For å møte Nye Veier og se hvordan de nå bygger etter nye metoder og nye måter å jobbe på. Og sparer oss for mye penger. Sånn at vi kan bygge enda mer vei, eller jernbane, eller kollektivtrafikk, eller faktisk bruke pengene på noe helt annet.